har de lagt ut en ny forelesningsplan, der de også har tatt med de kapitler i den fiskeboka, den metodikkboka, som da dekkes i det andre delen, altså rammebetingelsesdelen. Spesielt når det gjelder de kapitlene som går på dette med rapportering og revisjonsberetning, så er det mange av de kapitlene som... Altså, rapportering hører hjemme både i metodikken og i rammebetingelsene, eller midt imellom. Men og da vil du se at egentlig bortimot alle kapitlene er dekt i boka da. Men en del blir dekt under rammevilkår. Ok, ja, en uke siden sist da. Så vi må hente opp. Ja, så bare kom på også spørsmål om, eller kan vi ta etterpå? Om en oppgavesamling. Skal ta det i pausa. Ja. I plenum, men likevel. Ja, en uke siden sist. Hva var det vi holdt på med da? Lager, ja. Mm. Og i dag skal vi se på salg. Og neste torsdag skal vi gå på lønnsområdet, da er vi ferdig med områderevisjonen egentlig. Men for å hente opp litt rammene våre igjen, og liksom på en måte få plassert disse begrepene som også er overbyggende for lagerområdet, sant? Det er overbyggende, så starter vi med null. Og hva går null ut på? Null er at det er det som skjer forut revisor kommer inn, og det er det at ledelsen legger frem regnskapet. Og hva gjør de med regnskapet? Og de påstår, sant? De påstår. Det skulle bli sånn at det var ikke på der, så var det på her, ja. Mm. Sånn, de påstår, og hva påstår de? Jo, i resultatregnskapet så påstår de at alle poster, resultatposter som skulle vært med, er med fullstendig, at de er gyldige, at de er korrekt periodisert, at de er nøyaktig beregnet, og at de er korrekt klassifisert. Og så i balansen, så sier de det samme, alt som skal være med, alt som er der, da kaller vi ikke gyldighet i balansen, vi kaller for eksistens, eksistere, det er korrekt verdsatt, og vi har formelle rettigheter til alle eiendeler og gjeld. Altså, ikke bare eksistere reelt, men også eksistere formelt, for å si det sånn. Pluss, de sier også, og så er dette her, presentasjonen og innholdet i årsregnskapet, totalt sett, i det vi presenterer, er OK. Og så, hva starter revisor med da? Sånn, dette påstår de. Påstandene, pluss også en sånn, og dette her står i, så her står i ISA 315, A-124. Dette er A, dette er B-balansen, og C gjelder prestasjon og innhold. Som I ikke har lagt så mye vekt på, fordi at det dekkes godt gjennom en årsoppgjørspakke. Og så begynner vi å revidere, og hva er det første vi gjør da? Ja. Vi tar jo tak i... Altså, først må vi liksom vurdere, når det er et nytt selskap, så må vi vurdere om vi skal påta oss oppdraget, hvis vi får et nytt tilbud, sant? Det skal vi komme tilbake til, for det har med vilkår å gjøre, rammevilkår å gjøre. Men gitt nå at vi har dette oppdraget, skal planlegge et nytt år, så må vi skrive en dor, sant? Så må vi skrive en dor. Og hva inneholder dor? Tre ting. Vesentlighet. Beregne vesentlighet. Vi må gjøre en risikovurdering. Og hva var det siste den inneholdt? Jeg bruker også VRA, bruker jeg å si her nå. VRA. Og hva er det siste da? Hæ? Dette skal dere kunne, vet du! Hæ? Ja, angrepsvinkel. Angrepsvinkel. Og hva går angrepsvinkel ut på da? Har de fjernet to gav nå? Er det ikke noe igjen her nå? Jeg merker at den sambanden forsvant, men når to gavene forsvinner nå, så er jeg helt hjelpesløs her. Neida, det ordner seg. Vi skal ta i pausa. Det er verre i Trondheim, der vi har den som far. Ja, jeg vet, en metode det også. Ja.
Nei da, det er ikke så viktig. Men se på nabokontoret, eller hos naboen. Hva er det? Ja, trenger du papir du også? Eller trenger du svamp? Ja, angrepsvinkel. Hva går det ut på? Jo, det er det der at man ikke skjer i nullpunktet, sant? Du gjennomfører alltid litt substanshandlinger. Uansett om det er dårlig internkontroll eller god internkontroll, så går den ikke ned i null, for du skal alltid gjennomføre litt substanshandlinger. Ok, men du må også gjøre en risikovurdering, sant? Og den er viktig. For dette her danner da føring for det som skjer i revisjonsplaner på hvert enkelt område. Sant? Det danner føring for det som skal være med i revisjonsplaner. Håper hun kommer snart over ruta, så hun som ikke har vært borte en stund. Og revisjonsplanen er opplisting, sant, over hva vi skal gjøre på området. Og hva har dere kjøtt? Hva kjenner dere til innenfor revisjonsplanen? Hva som er med der? Hva slags, har vi noe med retning? Sant? Der har vi et viktig prinsipp som heter kontrollretning. Vi har et som heter noe som er annet som er viktig. Det er jo primærkontroller, som er grunnlag for indirekte kontroller. Vi skal ikke der nå. Skal si litt mer om det. Og så en ting til som også kunne være til hjelp når vi skal bygge denne planen. Jeg har gitt en oppskrift på hvor mange punkt. Ja, mindre enn en middagsrett. Jeg vet ikke hvor avansert dere er, men jeg har kanskje bare to punkt ja, i middag. Putt superpulver oppi og to tilsett vatten. Tre sett på kokeplata, ja. Her har vi tre. Eller fem i oppskriften. Kontrollretning. Hva går det ut på? Jo, fullstendighet, gyldighet, eksistens. Fullstendighet, der starter vi, går vi fra vuggen til regnskapet. Ok, enig? Mens når vi skal sjekke gyldighet og eksistens, så sjekker vi om det som er gyldig, det som står der er gyldig eller eksisterer. Da kommer vi fra regnskap til kilden eller vuggen. Da får jeg nok papir her. Sant? Og primærkontroller, primærpåstander. Går ut på debetposter, kontrolleres primært for eksistens, gyldighet. Fullstendighet kontrolleres, nei, kreditposter, kontrolleres primært for fullstendighet. Takk skal du ha. Hvor fant du den? Ja, ja, akkurat. Ja. Jeg begynte å bli redd for det, nesten. Ja, kledposter for fullstendighet. Og så var det den oppskriften som jeg hjalp dere til. Og det er ikke sikkert vi tenker noe på den lageroppgaven, men vi brukte den likevel. Først analytisk. Deretter vurderer om du skal bruke test og kontroller. Ta primærretning. Så tar du periodisering eller verdsettelse, og så til slutt tar du sekundær. Til slutt så tar du sekundær. Med på den? Og dette brukte vi, nå la jeg ut en ny løsning på innkjøpsområdet, sant? Og da ser dere at jeg la opp til den løsningen der, etter den oppskriften. Den er lagt opp etter den oppskriften. Både for varer ikke. Hva sa du? Fire, der står det P eller V. Periodisering eller verdsettelse.
Vi snakker litt i bokstaver her nå, for at det er begrep som begynner å komme på plass. Ja da, men ja. Men vi skal ordne det. Det skal ja, ja, det er så det var en whiteboard, men nei da, men vi skal bli sittende. Vi skal ordne det da. Vi har pausa. Men det ja. De togene er vel lettere å vaske enn sånne svamper. Det var derfor de bruker toge. Ja, jeg bare spurte tenkte på hva jeg fikk. Ja, ja da. Nei, det går bra. Ok. Hva andre ting er det vi snakket om knyttet til det her? Altså, i risiko-angrepsvinkel, den kombinasjonen kommer fram i en modell. Revisjonsrisikomodellen, sant? Der kommer dette med risiko. Når kontrollrisikoen går opp, så må oppdragsrisikoen ned, og det gjøres gjennom økt omfang av substanshandlinger. Oppgave C på denne oppgave 4, altså spørsmål C, oppgave 4 på innkjøpsområdet, svaret der illustrerer nettopp det her. At dersom kontrollrisikoen går opp, og du ønsker å beholde samme revisjonsrisiko, så må oppdagelsesrisikoen ned, og måten vi får oppdagelsesrisikoen ned på, er gjennom større omfang av substanshandlinger. Husker dere det? Det er illustrert i oppgave 4. Vi var også innom det i den oppgave som dere hadde til... Nei, det er midt i oppgaven. Og da... men det var ikke så godt forklart, men det var også oppgave til meg, akkurat det samme. Ok, skal vi se nå? Skal vi se om vi kan bruke det her på den oppgaven dere hadde til i dag, lagrområdet? Bruke noe av det her nå til å besvare? Det her er jo en relativt fersk oppgave. Den var gitt høsten 2013. Det er litt stort her. Og det er altså et møbelutsalg da, som har et selskap, som har et selskap, men det har fire filialer. Sånn som NTNU får nå. Vet at de går. De får filialer i Ålesund, blant annet. Mm-hmm. Hvor skal Molde hen? Det er store spørsmål nå. Men i alle fall, de har fire filialer. Det vil si at de ikke engang egne selskap. Og har hver sin butikksjef. Du er revisor for selskapet og skal telle varelagret. Så står det her at alt salg fra hovedkontoret er internt. Ja, det kjøpes inn via hovedkontoret, som da videreselger til butikkene. Og varekostnader beregnet som varekjøp i året, pluss minus lagerendring fra 1.1. til 31.10. Her ser du hvordan det her var per 31.10. Siste varebetaling fant sted første uke i januar 2013. Lager 1.12 i tabellen er beregnet ut fra lagerstyringssystemet og siste inntakskost for de ulike artiklene. Der kommer de inn igjen, altså. Det tror jeg faktisk ikke er poengtert i sensforledningen. Men husk at de nevnte det at... Skal vi ta den her en gang til, men så vi først nå. Siste varetelling fant sted i første uke i januar 2013. Og lager 1.30 er beregnet ut fra lagerstyringssystemet og siste inntakskost for de ulike artiklene. Hva har de sagt om det? Det er for egentlig ikke... Verdsettes er ikke diskutert oppgaver, da. Men er det lov å bruke siste inntakskost? Ja, altså, det er egentlig... Prinsipielt så er det feil. Det er prinsipielt feil. Men det du må gjøre som revisor, det er å beregne effekten av det. Sant? Og da sa jeg at effekten av å bruke det her er liten i ett av to tilfeller. Eller i begge helst. Og det er hvis det har vært liten prisendring i løpet av siste året. Det ene alternativet. Eller hvis det har vært høy omløpshastighet. Da vil jo de aller fleste varene være kjøpt inn til den siste prisen. Eller som i nærheten av det. Og da kan du bruke det. Ikke fordi at det er korrekt, det bryter med lova, men effekten av den feilen er så liten at du kan godta det som revisor. Men det er faktisk ikke diskutert i oppgaven.
Men i alle fall, her ser du lager og varekostnad i perioden og salg i perioden. Og spørsmålet er, møbelutsalg vil telle alle varene ved årsskiftet, og du skal planlegge revisjonshandlinger i forbindelse med varetellingen. Og så meget generelle spørsmål. Her var jo, jeg husker ikke hvordan det var, det var ikke mange som var oppe. Det var ikke så mange oppe på konteksamen her. Så jeg husker ikke hvordan det var besvart og sånn, men oppgaven er jo relevant for det. Men spørsmålet er, med utgangspunkt i revisjonsteoretiske betraktninger, redegjør for hensikt med revisors tilstedeværelse på vareopptelling. Refererer også til relevante bestemmelser i lovgivning og eller revisjonsstandardene. Revisjonsmessige betraktninger, står det. Revisjonsteoretiske betraktninger. Uff, tenker dere. Her må, her må dere prøve å bruke begrep som ikke mannen i gata kan, sånn som dere har lært gjennom kurset her. Og det første jeg ville gjort, det var å på en måte redegjøre hva slags post det her. Det en balansepost, og det en debetpost. Og da vil jeg gått gjennom påstandene litt, diskutert dem. Det som kommer først, det jo egentlig primært etter måten vi reviderer på, så det eksistensen som viktig. Og det som vanskelig, det verdsettelsen. Rettighetene ikke så viktig, men også ofte og sånn også at når vi først, selv om fullstendighet er ikke så viktig her, så er det ofte at det er praktisk innmari greit å ta fullstendighet samtidig som at vi tar eksistens. Så derfor gjennomfører vi også litt fullstendighetskontroll. Dette er en revisjonsteoretisk betraktning. Men så står det også henvist til relevante bestemmelser. Da vil jeg kanskje også starte med å si at det som på en måte starter, gir et bakteppe på hvordan du skal gå fram her, det er ISA 501 del A, sant? Der står det hvordan vi skal gå fram. Er det del A det? Tror du det? Ja. Eller i hvert fall første delen. Og så ville jeg kanskje også ha nevnt NRS 1. Og på en måte også nevnt regnskapsloven paragraf 5-2, som legger til grunn. Lavestverdiprinsipp, og så er det også der anskaffelseskost er definert, det er 5-2 det. Altså på en måte der det står at anskaffelseskost er alle kostnader. Ja. Er det 5-2 det? Eller 5-3 som er definisjonen av anskaffelseskost? Jeg har noe her, kjære min. 5-4, tror jeg det, ja. Ja. Jeg tror det 5-4 som definerer vanskapskost det for noe. Ja. Ok. I og med at det står at du tar med referanser. Men så har vi en ting til også, når det gjelder... Men revisjonsmessig, dette vil jeg starte med dette. Du vil gjerne starte med det som null, da. Starte med alle referansene. Det som på en måte er retningsgivende for det vi skal gjøre. Og så vil jeg, som et punkt T, også tatt med dette med revisjonsrisikomodellen. Og da vil jeg ha sagt følgende. At her må jeg ta stilling til om jeg vil på en måte bruke vare... Altså her står det bare at redegjør hensikten med revisors tilstedeværelse. Det står faktisk ikke hva du skal gjøre, men det er hva som er hensikten med å være til stede. Og da med revisor, har revisor valget mellom enten å være til stede for å få bekreftet kontrollrisikoen, sjekke på en måte hvordan systemet fungerer. Er du med på den? For å sjekke at den er lav. Og da er utgangspunktet at den skal ta en del tilfeldige varer. Og på en måte stole på internkontrollen, og teste hele varelagersystemet deres. Alternativt, det er å bygge på substanshandlinger. Hvis den for eksempel synes at denne kontrollrisikoen er for høy, og da vil han bygge på substanshandlinger, og da er det viktig å få fram at i så fall så vil han, de varene han velger for kontroll,
være beløpsorientert. Altså han vil velge ut varer med høyt beløp, 20-80-regel og sånne ting. V18, ved å velge varer med stor verdi, får dekket en ganske stor del av verdien av varelagret. Så det er viktig å få fram den forskjellen. Og jeg tror, har dere liksom tatt med dette her, dette med påstandene og dette med modellen, så har dere i grunnen tatt med det som vi forventer rent revisjonsteoretisk som det står her. Ja, og så klart at ja, så er det altså det er på en måte, hvis snakker vi litt kreativ her også, så kan det også være at en varelagertelling, altså en annen den ene målsettingen er verdsettelse. Og det kan jo også være da at det å være til sted på en varelagertelling kan også gi indikasjon på verdsettelse i form av at du kan finne ukurante varer. For hvis du da finner varer med mange nummer, altså sånne farger på som vi nevnte før, altså du har en farge per gang du har hatt varetelling, og hvis det er tre farger på varene, så har de ikke vært omsatt på 3 år, og da er det jo tenkt på at de er ukurante. Så det å være til stede på varelagertelling kan også ha til hensikt å lette i ukurantsvurderingen. Så synes jo i da, det står ikke noe om lisensfordelingen sånn som vi ser det, men jeg synes jo det at det har vært, i forhold til verdsettelse, så bruker de altså en måte å verdsette varelaget på som ikke er i samsvar med loven. Det står ikke i sensforeningen, men det kunne faktisk vært tatt med. Ser dere, altså, poenget mitt nå, det er at... Så står det jo oppgave at det er lagersystem. Ja. Og så tenkte jeg at da må jeg jo... Da bruker han gjennomsnitt. Hva med det da? At du bruker det systemet? Ja. Hensikten er bare fysisk, er det jo for å se det her. At det fungerer, ja, ja. Men sant, du har to alternativ. Du har to alternativ når det gjelder formålet å være til sted på lagertelling. Det er enten for å sjekke at varelagersystemet fungerer, ta kontrolltellingen mellom MPS-systemet, lagerstyringssystemet og fysisk, eller du kan velge, selv om de har et lagersystem, så vil du likevel substansteste hvis du synes det her ikke er til å stole på. Så da vil du velge å substansteste, og da vil du velge dem med høy verdi. Altså det som på en måte dere ser, jeg prøver å få fram her, det er at med de begreper som vi har brukt nå, nemlig påstand og revisjonsrisikomodell, så kan dere diskutere ganske mye for å kunne svare på et spørsmål. Og det er svært ofte de to som da er sentrale når det er en metodikkoppgave. Og jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen, at jeg kan vanskelig se for meg en metodikkoppgave hvor dere ikke trekker inn påstander i hele tatt. Og det er ofte jeg liksom sensurert sånn, så jeg sitter også på innlevingsoppgaver, som dere skal neste gang hente fra lager, legges ut noe etterpå. Innlevingsvis 22. kanskje, og en stund til enda. Ja, det ender på 2 timer. Ja, det er ikke så stor oppgave. Men der også, mange som har diskutert, og så ser ikke en eneste påstand nevnt. Sant? Det er litt for dumt. Så det er sjelden at du klarer å komme inn med en oppgave i revisjonsteori uten å trekke med påstander, uten å trekke inn revisjonsrisikomodellen. Ok, se, budskapet er, bruk av begrepene skal vi komme ganske langt. Og så står det, så er det en litt sånn artig oppgave da, som er mer sånn, bare rent logisk. Møbelutsalget selger alle, planlegger å telle alle lagrene samme dag. Av ressursmessige årsaker er det ikke mulig for medarbeiderne fra BR å være til stede på mer enn 3 av opptellingsstedene. Angi hvilke 3 som bør prioriteres med hensyn til tilstedeværelsen fra revisor ved grunn prioriteringen. Ja. Tenk meg logisk, hva vil jeg ha gjort? Ja. Hvilke kriterier vil du ha brukt? Jeg tok først analytiske, da. Gikk ut og så litt på omløpshastigheten, og så... Ja. Og så brukte du på tjenester. Ja. Og så fant jeg det på
Ja. Det ja, og hva fant du på bruttofordelingen her da? På dem? Ja, på dem alle sammen. Hovedkontoret? Ja, det null. Ja, for dem gir det selv til fortjeneste på null, sant? Ja. Mm. På N, ja. Bare skriv det her nå. Null, altså hovedkontor, ja, null, og en var 40, ja. Og to? 39,3. Ja. Tre var det minus 100. Minus 100? Nei, jeg tror jeg har gjort det, men det var det. Tre, 20 minus 4, 16. 16, delt på 20, det er ganske høy den. 80. Mm. Ja. 80, ja. Ja, og siste... Og da er det den som skilles ut. Ja. Ja. Hvis du har gjort det, altså det å tenke på bruttofordelelse her, er jo innmari bra. Det de fleste gjør, er bare sånn, altså ikke vær så innmari kravstore til dere selv, men det intuitive er kanskje for eksempel å si at ok, vi tar de fire største, men her er jo ingen, er ikke noe lager å snakke om. Det er jo en liten omsetning også, og det er det som minst det. Vi tar hovedkontoret, og så tar vi, hva er det tre vi skal til sammen? Så tar vi de to neste, altså 1 og 4. Men så gjør vi som du sier, tar dette med bruttofortjeneste, og da kjører vi 3 opp i stedet, og så tar vi og sletter en av de andre. Jeg ser at de har slettet nummer 4, men det må være meningen å slette nummer 1. Og du tar den, og så tar du neste største, og så tar du da den risikoutsatte, fordi at den har en sånn innmari høy bruttofortjeneste. Ja, selv om den er lavt hverdager. Ja, omløpshastigheten også er lav, ja. Mm. Ja. Ja, 7,5. Ja, ja, men bruttofortjeneste holder. Hva kan en høy bruttofortjeneste indikere da? Ja, kanskje for høyt verdsatt, litt vanskelig å si, men det er en muffens. Så noe mer forlanges ikke, i grunn. Det er jo bare, det her er oppgave som går litt på sånn analytisk, at dere ser at her har du grunnlag for to ting. Du har grunnlag for å beregne relative størrelser, og liksom dekke den varelager med høyest verdi, men så har du også mulighet til å beregne dette med bruttofortjeneste, som er en signal, har jeg sagt mange ganger, for varelager, for salg og for varekjøp. Berører alle tre. Det er ikke mer hokus pokus enn det. Siste spørsmål da. Logistikksjefen ved hovedlagret opplyser at det planlegges storstilt januarsalg i alle forretningene. Det gjør at store mengder vil være på bevegelse mellom forretningene. Rundt like, og dette vil skje da alle varmer er på plass, og det er derfor ikke mulig å stenge lagrene mens tellingen pågår. Jeg sa jo til dere motsatt at det er vanlig at man klarer å stenge, man fryser lagret en dag eller to. Men dette er akkurat motsatt. Ja. Det gjelder både hovedlagret og alle forretningene. Og så står det til spørsmålet, og det er vanskelig å svare på egentlig, men hvis dere får en sånn oppgave som synes det er vanskelig å svare på, svar et eller annet. Bare prøv å tenke sånn... Det er jo noen som sier at bare du skriver navnet ditt på et besvar, så har du i hvert fall en E. Men det kommer noe. Ofte er studenter som bunner i å tenke et mønster. Bare gi det frie tøyler og lev livet litt. Bare prøv å tenke kreativt, bare prøv å tenke ut. Ikke være så bunnet til at du skal fare noe, men prøv å tenke, hva er logisk å tenke her? Prøv å la være å stille krav til deg selv med hensyn til at du skriver noe fornuftig, så kommer det faktisk mye fornuftig. Husker en av Fritjof Frank Gundersen, professor på JUS på Handelshøyskolen, han sa at hans besvarelse var ofte når han fikk spørsmål om ting han kunne dårlig. For da måtte han resonere i besvarelsen, i stedet for å bare komme med punktet han hadde pugget. Så det er viktig, tror jeg, å prøve å resonere. Hvilke problemer kan det medføre at det skjer varebevegelser mens opptellingen pågår? Det er jo enkelt å svare på. Hva skjer hvis de driver og flytter varer? Kan bli dobbelt, eller? Ja. Ja, ja. Dobbelt telling, eller ikke telling i hele tatt, for de er på veien hele tiden.
De på vei når du teller der og der, midt mellom. Eller så teller du der med dem, og så flytter de seg, så teller de jammen ned på andre plassen også. Sant? Det jo det som problem, at det kan bli feil i varelagret. Ok, hvilke tiltak vil du anbefale at klienten iverksetter med tellingen? Ja, merking, ja. Det ligger innenfor et litt mer overordnet begrep. Ja, men jeg helt enig. Merke, du må ha et kontroll, sant? Kontrollopplegg som viser hvor disse varene er på vei, om de er med og ikke. Det var det vi holdt på med, husker dere den ene oppstillingen vi hadde med kolonne A, B og C og så videre, sant? I forhold til hva vi skulle telle. Du må ha et kontroll på dette. Et opplegg, kontrollopplegg, hvis du bare sier noe om kontrollopplegg, på at de liksom på den hver tid hvor varene befinner seg og sånn. Ja, det blir jo det, men du må vite hele tiden hva slags varer det er snakk om, og hvor de er tatt med. Slik at du må, det var et korrekt godt begrep hun nevnte, at du må ha merking på dem. Altså sporing, merking, vite hvor de er da. Så det er bare å snakke litt rundt det her. Det er ganske logisk egentlig. Og hva blir revisorsjobb da? Jeg må sjekke om dette her kontrollopplegget har fungert. Altså det er jo på en måte selskapet som etablerer et sånt kontrollopplegg. Og revisor skal kontrollere at dette fungerer, at det er sikkert og korrekt. Av og til så trenger man bare sånn, si at et sånt forløsende ord. Hadde jeg gått inn her og så sagt til spørsmål C, kontrollopplegg, bare sagt ett ord, så kunne dere skrevet plutselig mye om det. Jeg bare snakker om å komme i gang, komme over terskelen og få skrevet litt om det. Ja, altså her har du på en måte egentlig valget mellom enten å teste at de har et godt kontrollopplegg, eller selv gå inn og teste at det her er korrekt. Altså på en måte, det er jo... For å sjekke... Altså her ville nok gått inn og sjekket, liksom, har dere et opplegg for det her? Og så ville det da gått og sjekket om det her virkelig var sant da. De sier at vi har et opplegg som sier at den varepartiet der som gikk derfra til dit, ble talt der og ikke der. Og så ville jeg gått inn og sjekket at det virkelig var tilfellet. Så her vil det være en sånn dreng, altså jeg vil nok, sannsynligvis, jeg vil sjekke kontrollopplegget, men sannsynligvis er det her så få transaksjoner jeg snakker om, som det bør være lett å få oversikt over, at jeg vil på en måte gå gjennom dem alle sammen. Og da blir det en ren substanskontrollhandling av det her. Sånn, for at, ok, jeg vil ha opplegg, jeg vil ha den oversikten, og så vil jeg gå inn og sjekke at alt som sto i den oversikten var korrekt behandlet. Og da blir det på en måte en 100% revisjon av alle de bevegelsene. Litt avhengig av hvor mange det er. Hvis det var hundrevis av bevegelser, kunne du ikke gjøre det. Men hvis det var få, og det er jo spørsmålet hvor mange det kunne vært likevel da. Men problemet er at dere skal se problemstillingen, og så må dere svare på alle kulepunkter. En, problem, tiltak, og hva revisor gjør. Pass på å få fram det, så at dere svarer på alle. Ellers er det ofte sånn, ofte er det sånn at har du bare svart på alle tre, kan du godt si det, så har du svart på alle tre, så har du i hvert fall en C. Hvis du bare får frem det at du faktisk har sett at det er tre spørsmål. Nå overdriver vi litt da, men ja. Ok, løsning på den ligger da etter hvert i, her har dere den. Hvis den ikke, den ligger frontet ganske fort. Kanskje klokka mellom i pausa. Fordelen med It's Learning som vi har i Trondheim, det er at der kan du legge inn løsninger og sånn, og så kan du angi tidspunkt for når den skal frigjøres. Det kan du ikke fronte da. Imma greit når du driver å legge inn til. Nei, jeg vet ikke, jeg har ikke funnet ut det i hvert fall. Det er imma greit å legge inn oppgave og løsning samtidig, sant? Men her må du, jeg må jo prøve å vente da, kanskje få alt samlet. Ok, skal vi gå over på lager? Nei, på lager så er vi på salg. Og det er jo ofte et stort område, det er jo noe du må gjennom da. Har vi vært innom salg før? Vel, tilbake til vårt kjære fjordata da. Da var vi innom noe som heter analytisk revisjon av konsulentinntektene, husker dere det?
tok to konsulenter. Jeg tror en toga bare kan forsvinne. Fungerer jo på en måte der også. Det blir stort forbruk av papir, da, så tror jeg kanskje at det sliter på tavla. Husker dere fjordata? Konsulentinntektene. Husker dere hvordan vi kontrollerte dem? To ansatte jobbet 1800 timer i året, men vi forventet at de skulle fakturere bare 10, var 1550 av årsverket. Så fakturerte de 500 per time, lav sats da. Og så fikk vi 1450, tror jeg. Og så var det bokført 1550, så fant vi etter hvert at det var faktisk også overtid, som tilsvarte 100 000 honorar, så hadde vi det på flekken. Det er analytisk. I revisjonsselskap, jeg reviderte jo en del revisjonsselskap selv når jeg var revisor, og da tok jeg den der nå, sjekket antall ansatte, og så hadde de gjerne forskjellige rater da, avhengig av partner eller medarbeider og sånn. Og så så jeg at det var i hvert fall det nivået på salgsinntekten deres var rimelig i forhold til det burde være. Og da klart, var det begynt en ny ansatt, så måtte jeg også ta hensyn til det, og at den ikke hadde så mange fakturerbare timer, kanskje første år, altså første høsten. Og sånn. Men det er analytisk. I fjordata hadde vi noen andre betraktninger knyttet til salgsområdet. Fant vi ikke en ganske stor feil der? På noen PC-er som var levert i januar, men bokført i desember. 60 000 tror jeg den korreksjonen var. Ganske stor. Gjorde dere noe annet knyttet til salgsinntekter i fjordata? Jeg tror det var på side 18 og 19. Jeg er ikke helt sikker. Men her hadde dere i hvert fall 6 pakksedler. Og her hadde dere 6 utgående fakturer. 16 og 17, ja. Var ikke langt unna. 16 og 17, sant? Dere hadde 6 pakksedler, og dere hadde 6 utgående fakturer. Hva sjekket dere? To ting. Ingen lekkasje. Altså at alle pakksedlene var blitt fakturert. Og så sjekket dere periodisering. At perioden på pakkseddel, leveranse, eller dato på pakkseddel, var lik fakturadato. Og det var, der hadde den triksa med en faktura. Så vi har vært innom salgsområdet før. Nevnte jeg den her noe historie om en gang jeg fikk paraffin brakt hjem til meg? Ja, sant? Var jeg eksempel, altså, levert i november, jeg ringer han i leverandøren i januar, og så lurer han på hvor mange liter var jeg hadde fått. Sånn at han, versten hadde tatt, lest av antall liter og skrevet en lapp på det, men den er tydeligvis da forsvunnet. Altså, det var, og det er noe av det viktigste med som revisor må kontrollere, det er på en måte at, og det er jo hele grunnlaget for hele bedriften, det at alt som blir levert blir fakturert. Og det er enkelt i små bedrifter, men det er også viktig, altså det å, må ha et system for det i store bedrifter. Og måten det gjøres på i mange bedrifter, sant, det er jo at du har ett nummer for ordreseddel, pakkseddel og utgående faktura. Sant? Du har ordre, og så har du levering, og så har du fakturering. Dokumentet der er ordreseddel, pakkseddel og utgående faktura. Det er ofte sånn at de tre har akkurat samme nummer. I et manuelt system kan du tenke at du har en perm. Når du har levert noe, sett inn i pakkseddelen. Og når du fakturerer, så tar du pakkseddelen ut av den ene permen, og så fakturerer du, så stifter du pakkseddelen sammen med utgående faktura. Og da vet du at den permen med pakkseddler, den skal kun inneholde ferske pakkseddler som akkurat er levert, for leveranser som akkurat er levert. De fleste, klart i den elektroniske verden, så skjer dette på en litt annen måte. De fleste IT-systemer har det jo sånn at du kan ta ut en liste over alt som er levert og ikke fakturert. Jeg husker jeg var revisor en gang, og jeg som hadde et sånn faktureringsprogram,
Og så gikk vi inn da. Og så sa jeg, men du kan helt sikkert gå inn her og ta ut en liste over levert, ikke fakturert. Altså leveranser som ikke var fakturert enda. Ja, så fant vi lista, så fant vi en leveranse for 1,5 år siden som ikke var fakturert. Det var rett og slett uteglemt, men det var et lite beløp da. Jeg tror hun faktisk lot være å gjøre det, for det var litt flaut å sende fakturaen 1,5 år etterpå. Men du har muligheten til det altså. Og da er det også lett for revisor å gå inn og sjekke tetthet der. Ok. Dette her er nok et eksempel på et område der vi skal på en måte bruke revisjonsretning av påstander og sånn. Sånn som vi har lært fra før. Hvor er resultat og balanse vi er? Det vet dere. Det vet dere fra fjordata. Ofte her så tar vi også når vi reviderer dette her, så tar vi samtidig tap og krav. For at vi går igjen både salgsinntekter og kundefordringer. Og så tar vi også tap og krav for å se. Påstandene, de kjenner dere fra før. Her står det punkt A111. Det er en stemmeverdig D-bok, men det skal stå A124. A124 står det, skal stå her nå. Referanser. Ja, revisors oppgave og plikter til å vurdere misligheter, ja. Revisjonsbevis, og så har du eksterne bekreftelser. Nemlig kundefordringer. Og så har du analytiske revisjonshandlinger. Som vi kan bruke mye knyttet til salgsområdet. Også da det som vi nettopp brukte, bruttofortjenesten. Var det A124 for oss eller for henne? Nei, for hun var det 111, for dere er det 124. Ja, hun var gammel. Og det har fått nye. Ja, men da gjelder det for alle da. Da er 124 for alle. Og det vil også gjelde i boka deres også. Nå kommer det jo en ny utgave nå i en uke eller to. Ja. Ja, generelle vurderingsregler kjenner dere til, 5-2. Altså det henger jo ihop her. Også sånn at kundefordringene er et omløsmiddel. Laveste verdisprinsipp som gjelder. Pause, nemlig.